Asch. Fredrik! Så spiller han i Fortnite. Den blir riktig nok bare bedre og bedre. Prestasjonskurven deres, den går bare rett og tvers, men dessverre så går min bare stikk motsatt, og den går rett ned. Jeg har rett og slett blitt utrolig dårlig i Fortnite. Jeg klager for å si det, men det er fakta. Men for mange måneder siden så var jeg en skikkelig god Fortnite-spiller. Og nå er det på tide å hente mitt indre beast mode igjen, ta det med ut og vise det til dere i form av video. Forresten så er Stormmerchen, den har nylig lansert. Den finner på splayshop.no/nordavind. Der kan du finne t-skjorte, langsliv, hoodie, genser. Høy kvalitet, komfortabel stoff, går ikke av i vask, og egen råkul strømmefølelse. Så i dag så skal jeg rett og slett finne mitt indre beast mode igjen. Og det kommer til å bli utrolig spennende med tanke på hvor mange endringer, hvor mange oppdateringer og hvor mye nytt som har skjedd i Fortnite. Altså, det skjer så mye i Fortnite nå. Altså, det der laserpekerne der, seriøst, de skifter oftere retning enn det jeg skifter sokka. Altså, det er så ille. Spesielt er det også her i Loot Lake. Det er i alle fall en stein eller et eller annet som begynner å ha begynt å bevege på seg. Av en eller annen grunn, jeg har ingen verden valg for hvorfor han begynner å bevege på seg. Hvorfor han ønsker å bevege på seg. Skjønner ikke på hvorfor han gidder det. Kan ikke bare ta det chill, liksom, og bare være i det hullet sitt. Det har vært så mye enklere. Men i alle fall, vi skal ta og dra her i Loot Lake, rett og slett for det er en plass som tiltrekker seg utrolig mye oppmerksomhet. Mye mer oppmerksomhet enn det Tilted Towers har gjort i det siste. Noe som er helt sjukt. Skal vi se, bare lokaliserende spillere allerede nå på hvor folk ønsker å dra han. Allerede nå så skjer det faktisk utrolig stilt igjen på toppen der, that's it. Det var jo egentlig utrolig kjedelig, men ja. Ok, den er greit, da får jeg bare ta chatta og lute det som er her. Og så får jeg bare stikke til, ja, neste plass egentlig. Oi, hva er sjansen for å starte med en legendarisk da? What, hva i alle dager? Ok, jeg må faktisk gå inn her. Så da hopper jeg bare rett ned her, tar tak i pumpa som var her. Det er faktisk en, altså fy flatas, Loot Lake i fyr og flamma for en start. Det her er jo så massivt. Det som også er ganske kjekt da, siden at Loot Lake er ganske stor plass med veldig lite materialer. Eller det inneholder veldig mye materialer, det er ikke mye trær her. Litt denne steina, men that's it, det er ikke så veldig mye mer enn det egentlig. Derfor tar jeg landet lengst mulig vattnet husene her, for da får vi muligheten til å farme så mye trær som er mulig. Bruk noen få sekunder på starten her nå, i stedet for på å rushe og ta ut spillet med en gang, så er det greit å samle en god del mats allerede nå. Det er det virkelig, tro meg, spesielt når du lander her i Loot Lake, for det er strategisk smart å gjøre i alle fall. Traff en 2-skudd i alle fall. Der, vet du, trengte ikke å sikte den heller, vet du. Jeg skulle ikke bare prøve det der, jeg hadde ingen ansikt på hvordan du gjør det der når du ikke sikter, men det har fått bedre akkurat som jeg trodde. Oh, shit. Nei, hvorfor? Skummelt. Kom ut da. Kom til pappa. Kom til Fredrik. Kom til pappa. Jeg vil ha et luncher. Eller stinker bombs. Jeg ønsker å ha et luncher, men stinker bombsen er faktisk helt sjukt bra å ha akkurat spesielt i sesong 8. Det er så mange folk som bygger. Det er så mange som lager seg en sånn boks og tørter seg inn i. Noe som for så vidt er egentlig ganske smart. Men siden det er så mange som virkelig gjør det, så er det lurt å ha den med deres stinkbomber her, altså, det er det. Altså, det her seriøst, jeg får dem ut raskere enn det gjorde å få andre venstre. Hitler i gassene, han... Nei, du, jeg kan ikke si sånn her. Oi, enda med legendary, shotgun. Loot Lake? Vil du gifte deg med meg, eller? Nei, det er for sjukt. Det er for sjukt, ass. Ok, så sier jeg nå komme. Retail er midt i smørøyet. Da vet jeg i alle fall at jeg skal veien der. Det er garantert folk med Dusty. Det bruker det alt å være etter jeg er ferdig med utlegg. Bort der så har vi en spiller. Traffer jeg han 1-2 ganger, så er jeg ganske happy. 44 skader på han der. Kjempe er akkurat inn i zonen, så hvis jeg har han der, må engage. Det som er så kjekt her nå, at jeg har denne buen her, og den er... den er livsfarlig. Skje det der, da. Skje det der. Gjør bare sånn her. Der er han ut.
Rocket Launcher? Nei takk, jeg skal egentlig bare ha matcha dine. Du er sikkert den mest heftigste tilted warrioren som er... som var her også. Og nå må jeg faktisk... ok, nå må jeg faktisk stikke av. Jeg tror ikke jeg har tid til å ta den der. Eller jeg fikk en lunsj på, så vi kan ta og bruke den, men... what does the fornuft say? Stop it. Get some help. Du kan prøve å ta den, kan ikke du? Du skal i hvert fall få lov til å prøve å ta den. Men da skal jeg bare gjøre sånn som det her. For nå skal jeg endelig bruke dem. Se hvor effektiv den er. Se hvor effektiv den er. Den her er så effektiv. Den er så skummel. Jeg gasser her, du. Sorry, kompis. Beklager. Hei. Du, ikke lov. Ikke lov. Ikke lov. Ikke lov. Ikke lov. Jeg ser folk her, da. Kom igjen, der vet du. Sweet. Det var enda flere folk enn jeg trodde. Ok, så det kom to spill her. Den er grei, den. Den er real, den. Sånn, da er det bare å ta lunsjplanen, og så bare komme seg til nærmeste geyser, egentlig. For nå må vi faktisk ganske langt inn i zonen nå, så jeg må bare... jeg må stole på geyser, ass. Åh, takk Gud, sier jeg bare egentlig for dem her. De her er særlig redninga mi. Se fort og frem til at ingen spiller ser meg. Vi har en til høyre der. Han kan ha fått en ganske stor trussel hvis han ser meg for planta en god del skudd på meg. Men jeg tror virkelig ikke det. Kanskje vi kan ta og komme oss inn i sirkelen og så bare si... hei hei, nå er Nordavind her. Nå skal jeg ta deg. Beklager. Nå sender jeg deg rett hjem og tilbake til lobbyen. Dette er egentlig ikke noe jeg har veldig lyst til å gjøre, men jeg må gjøre det allerede nå, rett og slett fordi jeg er litt veldig usikker på hvor folk egentlig kommer til å dra han. Vi har han fyren som har så borti der som har observert. Han er på den der. Skal jeg prøve da? Jeg tror de ser sånn nerfene der, altså. Jeg er faktisk... nei, den har blitt dårlig og dårlig med resten av det. 100. Skal begge to, så er det egentlig ganske happy. For det er så mye skal gjøre, så er han død. Jeg hører igjen, jeg hører igjen, jeg hører igjen. Jeg observerer, jeg observerer. 115. What? I minuen også var det et hit. Men det var jo tydeligvis ikke. Kom oss ned ballen nå, kom oss ned ballen. Og så stikker den, og så stikker den. Kom igjen, kom igjen, i lufta, i lufta. Det er så sjukt det der, det er så sjukt. Det er så sjukt, ass. Ikke plante et skudd eller på han der. 20 minutes later. Der traff han da. Der traff han. Nå er elle vilt også. Han er garantert tilsatt på allerede nå. Eller skiller seg opp. Det er vet du. Asj. Thank you.
Årets kråke går til Fredrik. Kjekke julehus, da. Jeg har fått overraskende mange spillere, da, skal ses. Ok. Fair. Nei, blir sjokkert, ass. Blir sjokkert. Jeg vet ikke om han har klart å komme seg opp heller. Registrert. Look at this dude. Wait till you see the No. Kom igjen nå. Du skal få til å bære deg. Kom igjen. Jeg spiller på denne kompis. Kom igjen nå. Is it just our bodies? Are we both losing our minds? It's the only reason you're holding me tonight. Cause we're scared to be lonely. Det er så skinnes, det er så deilig! Jeg kjenner rett og slett at det er krafta fra stormen. Alle mine fantastiske abonnenter. De ligger her sånn. Ligger her. Hjertet mitt er her. Kjempe, dunke, intensivitet. Vinn for absolutt alle dere. De flate, det smilet her, det kommer ikke uten grunn, ass. Da! I'm proud.